Lensmann Asbjørn Skåland, dere har allerede pågrepet en person i dette gullsmed-innbruddet. Det stemmer. Og det skjedde veldig raskt. Jeg kom så vidt på jobb, kjørte gjennom stedet for å se hvor store skader det var, og på veien ble vi oppringt av patruljen, som da forteller at de har pågrepet en person. Hva kan du si om han som er pågrepet? Er han fra distriktet? Han er ikke fra Flekkefjord, han er fra nabofylket Rogaland. Og han har erkjent forholdet. Og det er en til person som skal ha vært med på dette her, som ikke er pågrepet? Vi mistenker at det er en til som har vært med, ja. Akkurat. Hva er hans rolle, han som er pågrepet? Hva har han gjort i denne forbindelsen? Det er for tidlig å si noe om. Akkurat. Er de blitt videofilmer gjennom sin ferd i byen? Der har blitt tatt både bilder og videofilmer, ja.